Og så sekken. Her er det mye rart oppi. Så må vi nesten ta utgangspunkt I den lista der. Altså, først så finner vi frem det du må ha med deg uansett. Ja. Ikke sant? Sånn. Hva vi har her, Geir? Her har vi huskeliste når vi skal på sykkeltur med overnatting. Og her det delt inn I litt grupper, sånn at avhengig av hva slags type overnatting du skal på, om det hotell, hytte, eller om det telt. Og I forhold til telt, om det på campingplass, eller om det fri camping, altså ute I skaven. Mm. Den enkleste måten å bikeparke på det å ligge på hotell. Ja, kan du vise... Men selv om vi skal ligge på hotell, så det en del ting du må ha med. Ja. Det alt det her. Helt dit, ja. Ja. Mm. Og så har vi gjort det sånn at neste steg, det å ligge på hytte, mm. og da tilkommer det bare en par ting. Så det blir nesten det samme. Utgangspunktet da at hytta da må ha sengetøy. Ja. Men de fleste hytter har det, om ikke I utgangspunktet, så kan du leie det. Mm-hmm. Og så kommer vi til telt. Mm. Og da jo det delt litt I to. Skal vi ligge på en campingplass, så kommer dette her I tillegg. Mm. Skal vi frikampe ut I naturen, mm. så kommer det her I tillegg også. Mm. Skal vi I tillegg til det lage maten selv, mm. så har vi det her. Mm. Så enkelt forklart. Skal vi ligge på hotell, så kan du kutte ut alt det der. Mm. Og så må alt over være med. Skal vi ligge på campingplass, ikke ute I skogen, skal vi kutte ut alt det. Og så det alt det over som vi må ha med. Med litt småjusteringer, for eksempel hvis det spådd 30 varmegrader, eller så veldig fint vær da. Og du vet at det blir fint vær og ikke så kaldt om natta, så trenger du ikke ha med superundertrøy, du trenger ikke ha med lange armer og lange bein. Så du justerer jo litt dette her ut ifra hvordan værmeldingen ser ut. Ja. Men på den lista her I hvert fall alt med for vår sommer og høst, inklusiv litt kjølig vær. Her det alt sammen. Beskrevet. Syv kategorier. For vi begynner med det viktigste da. Det viktigste jo sysykkelen. Ja. Og de klær vi har på oss. Mm. Når vi, altså kort. Mm. Det hvis det varmt og fint vær. Mm. Og så kan det hende at det blir litt kaldt. Ja. Og hva må vi ha med da? Lue. Lue, ja. Ok. Lange armer, lange bein. Ja, sånne som du bare trer ut ja. Da. Ja, lange bein, ja. Mm. Og så det greit å ha en undertrøye som vindtett foran. Kanskje en vindtett vest, så da får du vindtett også bak. Og så har vi her en regnjakke. Ja. Hvis det skulle bli regn. Ja. Eller vind, og det litt kjølig. Mm. Kan du bruke den. Og det var første kategorien. Ja, ekstra klær. Ja. Sykkelklær, altså. Ja. Og så må vi ha litt sånn vedlikehold, service på sykkelen. Mm. Og da jo det aller viktigste Reserveslange, ja. Det litt rar fargebånd, men det får gå. Ja. Pumpe, ja. Sånn manuell pumpe. Ja. Manuell pumpe. Jeg synes det greit, for at hvis du punkter det flere ganger, så kan du bruke den. Ja. Så har vi også med en lite sånn lappesaker I tilfelle du punkterer så mange ganger at du ikke har flere slanger. Dekkspaker. Ja, hvis du punkterer for å få dekket. For å få dekket av, ja. Mm. Umbrako-sett. Umbrako-nøkler. Ja. Også en liten fille. Ja. Med tanke på å smøre kjeden. Mm-hmm. Eller kjedeolje. Mm-hmm. Også en lås. Det lader til telefon. Lader til telefon, det må jeg ha. Det litt riktig. Ja, så var det en ting I forbindelse med hvis du punkterer. Hvis du ødelegger dekket ditt, ja. Og du får høl I dekket, skal du ha med et ekstra dekk. Ja. Det tar mye plass. Ja. En løsning der, det å ha med en sånn liten plastikkbit, som du kan legge inn I dekket, ja. Så ikke slangen tyter ut. Så du bare limer den på innersiden? Altså. Ja, du bare legger den på innersiden. Du kan bette sånn. Tenk å lime en gang? Nei. Nei. Kjekt. Ja. Så det service og vedlikehold. Ja. Og så det litt service og vedlikehold av oss selv da. Da har vi jo selvfølgelighet, det jo tannbørst og tannkrem. Kam kanskje, for oss som har hår. Vaskepulver. Vaskepulver? Ja, for da kan vi bare vaske klæa. Ja. For her det ikke snakk om å ha med et ekstra sykkelsett. Vi vasker de klæa som vi sykler I. Mm. Etter hvert, ja. Ved behov. Mm. Og da holder vi bare med en bitteliten sånn påse sånn. Solkrem, for eksempel. Ja, det solkrem. Ja, men den bare på en liten beholder, og sånne beholdere får du kjøpt som sånne reisekitt. Ja. Så I stedet for å ta med hele flaska,
med solkrem kan du ta den over på en sånn. Så har vi litt setekrem. Så ikke blir sår i baken. Sår i baken. Men den der siste der, den der jeg litt sånn. Nei, ja, det er for meg hårskjelle. Ja. Og her har vi sjampo og såpe. Ja, den er også helt over på en sånn liten reiseflaske. Og så en viktig ting. For når du er på en sånn tur, så bråker det fælt, vet du, noen sånn. Ja. Ikke sant, med trafikk, eller kanskje er noen partyfolk på campingplass. Ja. Ørepropper. Ørepropper, ja, men det var smart. Det er veldig viktig. Ja. Tannpirker. Ikke alltid lett å komme over. Litt plaster. Den lille der, det er faktisk et håndkle. Kompakt håndkle. Ok. Den er halv meter ganger en. Han suger til seg tre ganger så mye vann som sin egen vekt. Lesebriller for oss som er gamle. Det var ladekabel til telefon. Mm. Ja. Så det var litt sånn personlig velvære ting. Ja. Når vi er på campingplassen, da må vi ha kanskje ikke noe særlig å gå rundt i sykkelklær. Mm. Litt svett og litt sånn. Ja. Så da må vi ha med oss. Det aller viktigste er kanskje å ha med en shorts. Som også kan brukes som en badeshorts. Og litt sokker, underbukse, ei skjorte, vanlig skjorte. Og en jakke. Men du kan jo også bruke den vindjakka du bruker til sykkel. Ja. Sko har vi ikke tatt med der, for i utgangspunktet er bare å bruke sykkelskoa. Vi prater da om MTB-sko, som du kan gå i. Så det var litt sånne fritidsklær. Nå har vi tatt med alt det du trenger for å dra på tur og ligge på hotell og hytte. Hvis vi da tenkte å klare oss selv å ligge i telt, da drar det på seg en del ting. Ja, det kommer her. Det kommer her. Og da er jo det aller viktigste da, det er jo teltet. Ja. Og da er det jo om å finne et telt som ikke er så tungt, og som ikke har så stor pakkstørrelse. Mm. Det teltet jeg har her, det er jo, så langt jeg vet, verdens minste. Vi snakker om enmannstelt, det veier 650 gram. Mm. Og det er ikke større enn en litersflaske. Mm. Ja, veldig liten. Ja. Men det er trangt altså, det er ikke noe danseplass inni her. Ja. Så okay. Det var teltet. Og sovepose. Da gjelder det å kjøpe en sovepose som er med dun. Dunpose, for den, for det første er den varmere, og så kan du pakke den mye mindre. Ja. For du bare stapper den, du slipper å rulle, ikke sant? Den kan du også bare stappe, ja. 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 Så den er kompakt og varm. Ja. Og så liggeunderlag. Minst like viktig som soveposen er at liggeunderlaget har en høy R-verdi, altså at det isolerer. Fordi at soveposen den blir jo helt sammentrykt under deg. Og hvis du da har et liggeunderlag som ikke isolerer, så vil det føles kaldt. Mm. Så en sovepose med litt R-verdi, kanskje 3-4 på vår sommerhøst, det er å anbefale. Men hva er forskjellen på R-verdi og U-verdi? U-verdi, hva er det? Nei, det er vinduer, isolasjonsevnen til... Ja, nei, det vet jeg ikke, men det, altså, sånne liggeunderlag blir målt med sånn R-verdi. Ja. For det kan jo hende at den teltovernattingen blir kald. Et sett med superundertøy. Og så, når du skal pakke teltet sammen, liten klut, håndkle, for å tørke teltet under når du pakker teltet sammen. Mm. Og ikke minst dra litt sånn jord på teltplugger og sånn. Mm. Og så må vi ha lys hvis det er mørkt om natta. Et tips der, det er jo å kombinere LED-lyset på sykkelen med et lys du kan bruke inn i teltet. En annen ting som er kjekt å ha på teltet, det er jo en sånn liten Leatherman-kniv. Tørkesnor. Hvis du for eksempel skal vaske klær i en bekk eller et eller annet, så må du henge det opp. Så er det kjekt å ha. Ja, så glemte vi å ta i forbindelse med teltet, det er jo en pute. Det er for å kjøpe sånne små puter som er oppblåsbare. Mm. Så de er pakket, så kan du få dem inn i handen sånn. De veier nesten ingenting. Mm. Kjempekjekk. Så det er det vi trenger å ha med ekstra hvis vi skal på telttur. Det vi gikk gjennom nå, det var hvis vi skal legge opp en campingplass. Men
hvis vi skal frikampe ute i skogen, så må vi ha noe mer. Mm. Det kommer vi til nå. Ja, når vi skal frikampe ute i skogen, da har vi jo ikke tilgang på strøm. Så da bør vi ha en powerbank. En liten, en liten bit toalettpapir. Kommer ikke langt med der vi går og bruker litt måse. Og så vil vi kanskje tenne opp et bål, og da trenger vi jo fyrstykker. Strips, i tilfelle vi må fikse litt. Liggeunderlag. Den jo veldig lett, veier ingenting, men den tar faktisk litt plass. Men liggeunderlag, sier du? Nei, sittunderlag, mener jeg. Ja, dette et sittunderlag, ja. Sittunderlag, mener jeg. Ja, ja, ja. Ja. Jeg ligger på den. Ja. Ok, og dette her da? Nei, det var det lade, det ladekabelen til den powerbanken. Så jeg har glemt ja. Å ta med det i. Ja, det henger så, sammen, ja. Ja, det henger sånn. Sammen. Vi ønsker å lage litt mat når vi på telttur. Da jo spørsmålet, skal vi lage kald mat, skal vi lage varm mat? Skal vi lage varm mat, så drar jo det med seg litt sånn stormkjøkken og sånn. Ja, da har vi en del ting her som du har allerede pakket og gjort klart, da. Ja, her har vi stormkjøkken med... Stormkjøkken som... ja, med gassbeholder. Med gassbeholder, ja. Ja, og her har vi en sånn gassbrenner. Med håndtak. Ja, det håndtak som du kan sette på både steikepanne og kjele. Ja, sånn. Mm-hmm. Og her en gassbrenner som vi setter fast oppi den der. Kan sette den inn i der, ja. Ja. Mm. Med justering her, så kan du justere varmen. Veldig kjekt. Har du kjøpt dette nå? Det ser helt nytt ut. Ja, dette har jeg kjøpt det 2 år, så jeg har ikke brukt den eneste gang. Nei, men da, ok. Ja. Mm-hmm. Så det på tide. Ja. Ja. Så da, nei, og så har vi jo, må vi ha litt bestikk da. Litt plastikkbestikk. Og så kanskje litt poser til å ha litt mat og litt søppel oppi. Ja, og så det viktige. Og så steikespade. Steikespade, ja. Den viktig. Mm. Ja. Og litt papptallerker. Det er minimum. Mm. Og når vi kommer til maten, så er jo det noe vi må kjøpe litt underveis. Mm. Vi kan ikke ha med ørten, egg og brød og sånt. Og, nei. Så det er utgangspunktet for tur. Ja. Egentlig. Jeg har ikke kommet på noe mer. Nei, da har du, da har vi gått gjennom de listene der. Så har vi forskjellige alternativer, ikke sant? Men så er jo spørsmålet, hvordan skal du få med alt dette her uten at du skal ha sidevesker og svær ryggsekk og alt sånt? Du får kjøpt sånne CD-bagger som du har bak. Ja. 10 liter er jo de fleste på, som du fester her. Og de kan du snurpe inn. Så hvis du ikke har med deg så mye, så kan du snurpe inn så mye du vil, sånn. Mm-hmm. Før du lokker den. Mm. For eksempel. Mm-hmm. Her har vi en sånn setebag. Som er... Går setebag? Nei, altså en ramme... Jeg vet ikke helt hva de heter, altså. Nei. Men du ser... Det er i hvert fall tilpasset til litt opp på ramma der. Opp på ramma, ja. Ja. Veldig mange er jo veldig korte. Men denne typen her går hele veien, så da får du utnyttet plassen. Mhm. Og så har du, det finnes også bagger du kan feste under her, men det har jeg ikke helt sansen for, fordi at da, jeg har faktisk en sånn bag her. Skal jeg vise deg? Det finnes også bagger du kan feste under her. Men som du ser, det krasjer med flaske og sånn, så det er ikke noe optimalt. Da må du fjerne den flaska der, eller du kan få kjøpt sånne stativ som du kan ha flaska sideveis ut. Da må du kanskje ha en kortere flaske også. Ja, ok. Men her har du en væske som er litt spesiell. Ja. Det kalles for aerobar-væske, så her sitter jo da tempostyret, så du kan henge den væska i. Ja, så den er designet for tempostyret? For tempostyret, ja. Designet for det. Og så er det veldig kjekk sånn anordning her med sånne stropper, så som du kan feste ting på som du kanskje skal ha underveis mens du sykler, eller lett tilgjengelig. Ja. Ser du det? Ja. Ja. Og så har du jo Garmin og da. Computeren der, ja. Computeren er der, ja. Mm. Så selv om du kanskje ikke bruker tempostyret for å sykle i, så fungerer den nesten bare som en sånn bagasjebrett. Mm. Men den løsningen her, og en ryggsekk, en ordentlig ryggsekk, sykkelryggsekk med puter, for ryggen og lufting her sånn, det bør du ha.
Og en annen ting som er viktig på en sekk, det er å ha sånne reimer. Sånn at når du har sekken på deg. Skal vi se. Så har du sånne reimer her som du kan feste her. For at ikke de her skal gli ut. Og ja, denne her er det også reim her på. Utgangspunktet bør være at du ikke har alt for mye vekt i sekken. Så kanskje ha de tingene som er litt volum og lette i sekken. Sånn at du ikke får for mye trykk på setet. Da er ikke det noe heldig over tid. Så, men det er klart at ved en tur som vi ligger på hotell eller hytte, og de baggene her, så kan du få til å slippe sekken. Så det er vel egentlig når du skal på camping, altså ligger på telt, du må legge til denne her da. Tror jeg. Da har vi gått gjennom de listene her, med alle de tingene vi trenger for å ha med på tur. Men det er jo sånn at når vi sykler flere sammen, så trenger vi jo ikke alle å ha med alt dette her. Kan du dele på det? Nei, altså vi pratet om det i sted, at det som er viktig, det er jo å få pakka så kompakt som mulig, og ha ting som er små. Mm. Men i tillegg til det, så er det mange ting som kan deles. Så hvis det er 2, 3, 4, eller i hvert fall flere enn én da, som sykler, så er det jo mange ting som vi kan bruke felles. Mm. Sånn som dekkspaker, altså pumpe, med mange ting, og det har vi krysset av. Det har vi merket på den lille lista her. Sånn at vi liksom kan planlegge før turen og bli enige om hvem som skal ha med seg hva. Ja, så den kolonnen der, ja. Her står det dele. Ja. Så da kan vi bare velge ut og fordele hvem som skal ha med hva. Da kan du spare en del vekt. Hvis du skal ha med deg for matlaging, sånn stormkjøkken her, det er jo ganske stort og tungt. Mm. Vi tar ikke med oss tre sånne, ikke sant? Nei. Nei. Sånn at for eksempel så kan en ha med seg stormkjøkkenet, og så kan alt det andre småttere fordeles på de to andre. Hvis vi er tre da. Ja. Ja. Men forbruksting, altså sånn som slange som kan ryke, det må du ha med. Mm. Det bør du kanskje egentlig ha med flere enn én. Hvis du er på lang tur. Ja. Ja. Samtidig så får du kjøpt litt underveis da. Ja. Men det er jo derfor også, vi har satt på huskelista, lappesaker. Ja. Ja, for hvis du punkterer mer enn én gang. Ja. Men altså du kan si, hvis du er flere, og for eksempel tre stykker på tur, så skal det mye til at alle tre punkterer. Ja. Så hvis jeg punkterer først, ja. Så kan jeg ta slangen din, ikke sant? Ja. På nummer to. Mm. Ja. Og når alle tre er brukt opp, da kan vi bruke lappesakene. Ja, da skal vi teste ut dette her da. Du har jo kjøpt inn alt og organisert alt allerede. Jeg har jo ikke kommet i gang engang. Nei, det... Nei, jeg har sykkelen da, men... Ja, det er litt småttere du bør ha i orden før du starter. Jeg skifter dekk, for jeg har jo ikke sånne graveldekk. På asfalt og grusveier som du også kjører biler, så er de grusveiene så bra at du kan kjøre med 28 mm racerdekk, det går. Mm. Ja. Så, men det er klart at du får noe mer vekt og sånn på sykkelen, da, sånn at jeg vil jo anbefale kanskje 30-32 dekk på grus. Da har vi vært en tur hos Geir, og da har vi kommet et stykke på vei, så følg med i neste episode. Da blir det rigging av min sykkel.